Velkommen til profesjonell dealerservice Møller Bil Bergen, eller PDS som vi kaller det. Vi i PDS selger originale deler og tilbehør til Volkswagen, Audi, Seat og Skoda til alle bilverksteder i Bergen og omegn. Alle våre biler har 100% passform og samme levetid og garantier som en ny del. Fordelen med PDS Bergen og handler er at delene kommer til riktig tid og levering er presis. Fordelen med å handle fra PDS er rask levering, og vi får de riktige delene når vi skal ha de. Prisen hos PDS er også konkurransedyktige. Der pleier vi å sjekke en del andre leverandører også, men stort sett så ender vi opp med originaldeler. Prisene på delene er tilpasset markedet for vår del. Det er økonomidelene. De gjør jo at vi kan konkurrere og bruke originaldeler på eldre biler. Og ellers så har vi greie rabatter sånn at vi kan ha en margin å sitte igjen med. Alle frittstående verksteder som har avtale med PDS kan selv bestemme hvordan de vil bestille deler. De kan gjøre det på telefon, e-post eller postlink. Vi kan nås i alle kanaler. Delebestilling den tar vi via mail eller telefon. Spørs litt hva som passer der og da. Og det fungerer veldig bra. Det er kjappe svar og raske tilbakemeldinger. Når vi trenger deler, så bestiller vi stort sett fra Partslink. Du kan bestille når du sitter med jobben. Du slipper å vente på at noen skal svare en telefon eller en mail for å få delene. Og finne ut priser, ikke minst. Våre åpningstider er fra 06.30 til 16.30. Bildeler som bestilles før klokken 16.00 kommer hit om natten og distribueres til dere neste dag. Kompetansen den er veldig bra hos PDS Bergen. Det er flinke folk som lytter til kundene sine. Kompetansen er veldig bra. Der jobber det folk som har god kjennskap til bil og produkter de driver med. Just-in-time-levering den fungerer veldig bra. Der bestiller vi deler gjerne uker frem i tid og vi får de til riktig tid. Vi bruker just in time gjerne på skader, sånn at vi kan bestille den når vi sitter og jobber med taksten. Sånn at vi slipper å ta saken opp igjen. Er det behov for bildeler samme dag, har Møller Bil 5 delelager i Bergen som vi kan benytte oss av. Gi oss beskjed, vi fikser det for dere på dagen.